Så her har vi stållager her, og finerlager på andre siden. Vi kjører jo inn svart stål. Og som vi skal se i produksjonen, så er det kapping og bøying og sveising. Og så blir det sendt av sted til galvanisering, sånn som det kom igjen galvanisert her. Det er jo egentlig grov tilbrenning vi har. Det er mye kapping, hulling og bøying. Og vi har noe stanser, så vi har stansjustere. Ellers setter vi bort noe produksjon, men det grove det har vi selv. Alt av rammeverk og alt og sånt, det blir produsert her. Så går vi inn i sveiseavdelingen, da. Og der er jo den på vei ut med et ferdig last med akslinger, og det skal nå sendes til galvanisering i morgen. Så her holder Kai på å gjøre klar til en ramme som skal inn i sveiseroboten. Så det han gjør nå, det er at han nester fast smådeler til rammen. Så blir den heist inn i jiggen bak der. Og da sveiser robotens helsveiser resten. Så skrus den på tilhengeren med den på. Så sirullen på. Så går den opp her. Den tar alle spesialhengerne. Og de er det jo mange. De andre robotene, de tar jo det som er faste standardhengere, mens dette er mer sånn spesialhengere som er nye på hver gang. Nei, men det er første trinnet. Nå har du fått sett sveisingen av hvordan det blir rigget til. Og så er det ikke bare sånn at de står her da, helt til roboten er ferdig. Nå, ikke så vel. Nei. Så det er jo det at når roboten sveiser, så kan jo de ta og gjøre klar til en ny runde og ta og sveise andre småting. Så de er ikke bare gode da. Det er jo. Veldig bra. Det er 100. Det er litt å bli svinket.